Vi skulle finne ut hvor mye energi som sløses bort ved at håndverkeren må heises opp 10 meter en gang til. Da er det sånn at den energien som håndverkeren får tilført, det er gitt ved den potensielle energien. Og da er den gitt ved MGH, og det blir 150 kilo. Det er massen til håndverkeren med utstyr. Høyden er 10 meter, og tyngdeakselerasjonen G er 9,81 meter per sekund i A-en. Det blir 14.715 joule, og det er ca. lik 15 kilo joule. Så svar på spørsmål 1 var, eller blir, at håndverkeren bruker omtrent 15 kilo joule. Så husker vi fra forrige oppgave at fru Andersen hun brukte 320 kilo joule. Og da kan vi jo enkelt konkludere med at fru Andersen hun er den som sløser mest. Vi skal nå se på det vi kaller for kilowattimer. Og 1 kilowattime, det skal vi da finne ut hvor mange joule det er. Da er det veldig enkelt å gjøre det, fordi vi kan dele opp enheten kilowatt ganger timer. Og kilowatt, det er kilojoule per sekund. Du husker kanskje at watt, det er joule per sekund, så da blir jo kilowatt kilojoule per sekund. Og hvis vi skal gange det med 1 time, så kan vi gjøre om det til sekunder, og det blir 3600 sekunder. Og da har vi delt på sekund der, gange med sekund her. Og da kan vi forkorte den S-en der mot den S-en der, og da har vi dette i kilojoule. Og da blir det bare 1 ganger 3000, så vi får 3000, 1 ganger 3600. Det blir 3600 kilojoule. Og det er jo også det samme som 3,6 megajoule. Og da har vi kommet fram til en omgjøring mellom kilowattimer og joule, nemlig at 1 kilowattime er lik 3,6 megajoule. Og da får du en ny oppgave, du. Og det oppgaven er hvor mye energi kreves hvis man lar et apparat på 200 watt stå på i 10 timer. Prøv på den.